Hallo alle sammen, dette er Jakob, og i dag så spiller jeg Trouble in Mineville, som er en game mode laget av Vareide. Eller ikke game mode, den er laget av Vareide, for vi spiller adventure mode, tror jeg. Ja, men da er vi i gang. Da er runden i gang. Skal vi se om vi får noe da, eller om vi bare feiler totalt, som vi sikkert kommer til å gjøre. Opp her. Oi, shoot. Ok. Jeg ser ingen kister. Der er den. Den skal jeg ha. Yes. Steinsveid. Og så er det en kiste denne her. Jeg så det på grunn av Chunk Glitch. Tusen takk, Chunk Glitch. Du hjelper meg. Det var her et sted, tror jeg. Der er det. Å ja, da har vi det vi trenger. For nå har vi bue, piler og sverd. Så da er vi rett og slett klare til å starte. Så da bare venter vi på at runden starter, så skal vi se hvilken game mode jeg kommer i. Som dere sikkert hører, så er jeg syk, men vi får håpe at jeg blir traitor, fordi da blir liksom videoen litt mer spennende, men jeg laster den opp selv om jeg blir innocent. Og jeg spiller med shaders, som dere ser. Det er svært. I am a traitor, yay! Så tror jeg at jeg gjemmer meg litt nedi her, ja. Eller jeg prøver å finne en annen traitor. Skal vi se. Ingen av de er traitors. Så ja, han er traitor. Ok. Det er ikke lenger beskyttet fordi den Malwarebytes Anti-Malware prøveversjonen er over. Sånn, da tok vi han. Da teamet jeg han her, vet du. Død. Sånn. Du kan bare overlate når du ikke klarer det til meg, du. Der er en fyr bak oss. Der er det en traitor til. Nå er alle samlet. Kan ikke jeg få litt sånn her, og... Der, ja. Creeper arrows. Skal vi se om det kommer noen her, da. Så bare ligger vi her og skjuler oss. Nei, jeg følger til Conan. Så der hvor han går, går jeg. Så la oss følge etter ham. Hvor ble det Conan? Ja, der er han. Skal se hvor det går han. Jeg får masse meldinger på Skype. Gidder ikke svare nå. Så, ja. Skal se. Ok, greit, du fyr. Jeg må følge etter deg. Hvor ble det Conan? Der, ja. Han var der fremme, jeg så han. Han hopper det her, ja. La meg komme ned. Der, ja. Der er Conan Arts. Han drepte detektiven. Yeah. Tusen takk. Conan. Jeg kan ikke plukke dem opp, nei. Peace. Skal vi se? Nei, jeg får ikke plukke dem opp. Let's go further. Sorry for at jeg er litt stille, jeg er litt syk. Jeg er ikke helt bra humør, men jeg er nok så bra humør da. Død, mann. Du drepte min venn. Sånn. Der fikk du for å drepe min venn. Ingen dreper mine venner. Hvor mange players er det igjen? Det er en del også, er det. Ja. Og ingen har tatt en kiste der ute enda. Men jeg tror ikke jeg skal riske det, altså. Skal vi se, jeg får hoppe videre. Finne noen traitors. Jeg skal ikke opp dit, hvertfall. Der er testeren. Så jeg får vel være under her, da. For å se om det kommer noen. Der er det noen navn. Skal se om vi kan komme oss dit, da. Jeg lurer hvor lenge jeg har recordet nå. Føles som en stund, men jeg har sikkert nesten ikke recordet noe som helst. Skal vi se. Der er det en fyr. Go in for the kill.
Die, man. Die, man. Die. Død, man. Der, ja. Å, nei. Ja. Da må vi respawne, og vi klarte det ikke. Så, ja. Tusen takk for at du så på denne episoden med Trouble in Mineville. Og så snakkes vi igjen senere. Ha det bra. Hallo, alle noobs, og velkommen til Trouble in Mineville med Jakob. Dette er episode 2 av Trouble in Mineville. Og ja, siste gang så var vi traitor, og da klarte vi oss bra. Nå blir vi garantert innocent siden man blir... Det er ikke så ofte at man blir traitor. Så, ja. Som du ser, så funker FPS min helt perfekt med shaders. Ja, helt perfekt FPS. Ikke noe galt med den. Det er bare at det går liksom litt sånn treikt. Jeg vet ikke helt hvorfor jeg kan prøve å putte opp den til hyperspeed. Det var bedre. Sånn, så nå er det mye bedre. Og så, ja. Så jeg tenkte å ta en sånn... Jeg skal beskrive den litt. Cirka dit. Og så har jeg tenkt å ta en challenge. Jeg har aldri spilt, men jeg skal prøve å spille med Quake Pro i denne videoen. Så får vi se hvordan det går. Fordi, ja, det har jeg aldri gjort før. Nei, jeg bare kønner meg ned i Quake Pro i irriterende, så derfor skal jeg ikke spille med det. Og jeg er fortsatt devsyk. Så jeg er nok ikke så optimistisk i disse videoene her. Men det gjør ikke noe. Det er andre videoer. Det er fjerde videoen jeg har rekordet mens jeg er syk. Ikke... For jeg har to kanaler, men jeg gidder ikke si hva andre kanalen er, fordi det blir for mye advertising for en annen kanal, og det er dumt bare, synes jeg da. Så, ja. Men det er jo mine meninger. Det har ikke noe med dere å gjøre. Dere noobs. Jeg er forferdelig syk. Hvis dere vet at jeg skal avsløre den andre kanalen, så kan det ha gått dem, men det er en engelsk kanal, så det er ikke sikkert at dere orker å se på det. Jeg må bare sjekke Skype-meldingen min. Ok, greit. Bare, må bare sende en Skype-melding. Sånn, ja. Det er snart med en fyr som en spryt opp. Åh, crap. Opp her. Dette er mappa jeg har spilt før. Men bare noen få ganger. Et wooden sword, da kan vi i hvert fall forsvare oss. Skal vi se. Skal vi prøve å komme oss ned her da, selv om det er en fyr her allerede. Så kanskje at det er noe her. En vei til et eller annet sted, eller noe sånt nå. Åh, her blir det kult. Åh, vi er på bunnen av dette stedet. Åh, det var nesten gitt. Sorry for at jeg får skarpmeldinger, men jeg snakker med en fyr som heter Sprut opp. Som er en jævlig digg kanal, og som er sykt morsom. Så nå starter vi runden snart, kan jeg hette. Så ja. Skal vi se, han fyren her, han har lyst, veldig lyst til å drepe uansett, så jeg gjør frem, eller dytter han ned. Dett ned. Jeg er traitor. Åh, jeg ble traitor igjen, gitt, det er bra. Ja, da får vi komme oss opp. Sånn, vet du. Åh, det er bare 9 spillere igjen, jo. Åh, det betyr at jeg har mange traitor-kamerater. Hvor er han? Er han? Ja, han er traitor. Da må vi finne folk, da. Nei, han er ikke traitor. Død mann. Død mann. Død han? Nei. Ja, nå kommer jeg til å skrive i chatten at jeg er traitor. Det er slemt. Det er ikke noe greier. Åh. Der er det en fyr. Eller det er kjempe noen folk, faktisk. Og på andre siden der er det... Oi, shit. Trunk glitch. Skal vi se hva som skjer her. Skal vi hente han fyren her da, som har Iron Sword. Så må vi late som vi ikke henter han. Ah, nei, Stone Sword. Nei, ikke dø, ikke dø. Ah, crap. Ja, det var alt vi hadde for Trouble Mineville. Nei, jeg bare... Vi tar en runde til da, men da må jeg bare tilbake til hub, så jeg kutter litt, og så er jeg straks tilbake. Ha det bra. Hallo alle sammen, velkommen tilbake til de norske noobs. Dette er Jakob, og jeg spiller Trouble in Mineville, yeah! Og ja, i dag så er vi helt alene. Vi snakker ikke med noen på Skype, selv om jeg åpner Skype nå for å ringe noen, så vi har noe å snakke med. Jakob er frisk igjen. Ja,
Da er vi tilbake. Selv om jeg sikkert la et video i går, så gjør ikke det nå. Fordi det her går brillefint, og jeg fikk plutselig masse leg spikes. Ok. Jeg ringer Bastian fra The Minor Kids. Skal vi se om han svarer. Svar. Kom igjen. Ser ikke ut som han svarer. Da legger vi på for å ringe en annen. Nei, han svarte ikke. Da ringer vi. Spruta opp. Nei, vi ringer ham ikke. Vi ringer ikke noen, vi spiller alene. Ok, greit, jeg som dere hører, kanskje jeg er ganske godt humør. Så ja, jeg føler meg ganske frisk til å spille. Så jeg er klar for å spille litt Minecraft igjen, etter at jeg var syk, selv om jeg kåla en del mens jeg var syk da. Og jeg satt litt på PC-en, og jeg satt faktisk, fikk ny rekord i hvor lang tid jeg sitter på PC-en her om dagen. Jeg skal ikke si hvor lenge jeg satt. Jeg har aldri sittet så lenge før, men det var fordi jeg hadde et lite LAN. Så jeg har aldri sittet så lenge før. Eller jeg hadde ikke et LAN jeg var på et, så da brukte jeg min moder og faders laptop. Og da rekorda jeg selvfølgelig ikke den, for den suger jo. Som dere kanskje har sett på min shaders test med AMD 4650. Oh, crap, load of crap. Oh yes, jeg fikk alt jeg trenger med en gang. That's kind of great. Leonardo da Vinci. Hvorfor får jeg disse lag spikes hele tiden når jeg recorder Minecraft? Det er så rart. Jeg får sånn der hakk som... Det har ikke noe med PC-en min å gjøre, tror jeg. Da skal jeg bare ta den kisten som er her nede forhåpentligvis, fordi bare for å ødelegge for noen folk sånn at de ikke får noen våpen. Det kan jo hende at de er traitors, de som kommer her, vet du. Og der går ikke an å blokke dette området her, sånn at det er vannet går vekk. Og det jeg liker. Jeg skal holde meg litt unna festeren i tilfelle jeg blir traitor. Ok, jeg begynner sånn, da går jeg rett til testeren for å bli testet. Sånn. We're on our way to the tester. Ok, jeg skal kanskje ikke synge. Ok, greit. Så ut som han ville drept meg. Is it me he's trying to hit? Da prøver jeg å drepe deg i så fall. Sånn. Nei, han var innocent han. Det var dumt av meg. Da kommer han her til å prøve å drepe meg også. Da dreper jeg han. Die. Skal vi se, var han... Håper ikke... nei. Jeg trodde han så meg. Æsj, crap. That's not good. Ok, greit. Si med han. Det gjør ingenting. Skal vi se. Kommer han der til å prøve å drepe han i spjønfyll? Død, mann! Død! Yay! 20 karma! Kom igjen, jeg skal ta deg! Nei! Don't fall in the water! Ok, jeg følger etter deg. You should know that I'm following you. Ok, han går uansett på en blindvei nå, og hvis han kommer seg inn i testeren, så skyter jeg på en pil og bue. Yay! Out of the cliff! Var han traitor? Woo! Yay! Da fikk jeg tilbake mer enn karma enn det jeg hadde.
Fordi jeg drepte folk. Nei, jeg fikk tilbake like mye som jeg hadde, mener jeg. Så ja, det var den runden med Trouble in Wyoming. Tusen takk for at du så på. Og Jakob gjorde en stor hit, sant, for å klare det. Ha det bra! Hallo alle sammen, velkommen tilbake til Trouble in Wyoming med Jakob. Og nå er vi midt i en runde. And this is not good, because I've not got any weapons at all. Men ja, la oss... Det er noe jeg et hus jeg leter etter. Der, det der, huset jeg leter etter. Så vi hopper ned her, og så går vi til det huset, og så skal vi spam-klikke og prøve å få et iron sword. Og så får vi håpe at vi... Nei, jeg mener, så får vi håpe at vi blir traitor, for det er det som er gøy å være. Men hvis jeg blir innocent, betyr det ikke at jeg stopper videoen. Da skal vi finne ut hvem som er traitors. Vi venter litt med å spamme her. Vi venter til sånn 5 sekunder før, og så begynner vi å spamme. Nå må vi sitte klar med huset her. Og det kan hende godt at noen kommer til å prøve å drepe meg for å få iron, nettopp dette iron swordet. Så, ja. La oss komme oss i god posisjon. Spam. Spam. Nei, det var en annen som fikk det. Jeg er innocent da. Skal vi se. Ok, det blir ikke noe gøy å være innocent, så vi prøver litt random killing vi. Det kan vi sikkert gjøre. Dø, mann. Mann, dø. Dø, mann. Yay. I got him. Sånn, ok, jeg vet det. Shit. Hvorfor dreper de meg nå? De har jo ikke sett meg gjøre noe. Shit. Jeg er lute. Dette kommer ikke til å gå bra. Åh, jeg får sånne der frame drops på grunn av FPS'en er låst. Shit. Random killing er vist ikke populært på denne serveren. De følger fortsatt etter meg, ja. La oss bare komme oss unna. Jeg rekker liksom ikke. Oh yeah. Nei. Hallo alle noobs, velkommen tilbake til Trouble in Wyoming med Jakob. Sorry for at det ikke ble noen video i går, men sånn er det. Jeg er syk, og jeg hadde ikke krefter til å lage en video i går. Men i dag har jeg helt klart krefter til å lage en video. Så, da gjør jeg det. Så, ja. Nå spiller vi Trouble in Wyoming. Det er ikke helt sikkert at det bare blir Trouble in Wyoming. Det kan bli andre ting også. Og vi klarte den her, som er dritlett. Den er ikke noe vanskelig. Og vi er i gang med runden der. Åh, jeg har ikke spilt dette mappet før. Crap. Vi kan løpe opp her, kanskje. Åh, der er det ikke større. La meg få. Da, bra. Skal vi gå bortover den gangen her, kanskje? Ser ikke ut som det er noe som har vært her. Kanskje det er noe her. Hvis vi går opp i annen etasje. Så får vi se om det er noe annet her. Eller om det bare er crap. Jeg har ekstremt vondt i halsen. Åh, bra. Nå er vi bøde. Det er fantastic. Så, ja. Det kan hende at jeg... Åh, der fikk vi steinsverde. Så da gjør vi sånn. Så hopper vi ned. Sånn. Da var vi klare for en runde med Trouble in Wyoming. Jeg er innocent. Nei, det er ikke bra. Jeg liker ikke å være innocent, så da vet jeg det. Tiny man was a traitor. Ok. Hva er det inne her? Er det tester, kanskje? Nei. Hva skal jeg gjøre? Sorry for at jeg er litt sånn der... Glemmer hva jeg skal si og sånt. Jeg vil ha de pilene, takk. This is the body of Bobo. Ok. IDK. Skal se, er det noen jeg... Ok, greit. Jeg orker ikke være innocent, så jeg... Hva er det som skjer her?
Hva er det du prøver deg på nå? Leg spike? Sånn, nå har jeg drept detektiv, men jeg måtte jo det. Han prøvde å drepe meg. Sånn, nå er vi hyra. Kom igjen, la meg få inn noen bedre hits enn han. Ja, bra. Ups. Nei. Ah, crap. Da blir ikke det her. Hallo alle sammen, velkommen tilbake til de norske noobs, Jakob her, og i dag spiller vi mer Minecraft, yay! Og ja, vi spiller Trouble in Mindwell. Og jeg er da syk, så, men det her kommer ut i dag, så jeg håper dere liker at jeg spiller Trouble in Mindwell, og at jeg kommer til å være i bra humør mens jeg recorder Trouble in Mindwell. Så uansett, jeg har vært lenge borte, eller faktisk bare 2 dager, så det gjør vel forhåpentlig ikke så veldig mye med humøret deres. Jeg tenker jeg vil ha veldig mange andre YouTuber å se på enn meg, fordi jeg føler selv at jeg ikke er så interessant å se på, i hvert fall. Så jeg håper dere har noen andre subscriber, eller noen andre dere subscriber enn meg, fordi jeg synes ikke det er så veldig gøy å se på meg, men det er jo en del... Nei. Det er jo en del andre folk som ser på meg, så jeg synes det er veldig hyggelig at dere subscriber og alt sånt. Så blir det 300 subscriber spesial livestream, så fort jeg får noe som heter en wifi repeater. Det forsterker internetsignalet sånn at jeg kan livestreame uten delays og alt sånt. Eller selvfølgelig med litt delay, for du kan ikke livestreame fullt og helt med Twitch. Men det blir nesten livestream. Nesten helt live. Fordi da nettverket vårt er jævlig bra, men problemet er at oppe i huset som jeg bor, er det ekstremt dårlig, fordi internettet er bra, men ruteren, den sender ut elendige signaler, rett og slett. Så hvis du hører jeg sier veldig mye nø, så er det fordi jeg er forkjølet. Det er ikke bare sånn syk jeg er da. Jeg er ikke bare forkjølet, fordi hvis ikke så hadde det ikke vært noen grunn til å være borte fra skolen hos meg. Fordi fravær teller jo ganske mye, så det er ikke lurt å ha noe særlig fravær. I hvert fall. So you know it. Så ja, la oss komme oss inn her da. Der er den kjesta. Wooden sword, det er ikke så bra. Så han kommer ikke inn der. Lavl. Det føles som jeg lagger. Jeg vet ikke hvorfor. Jeg har høy FPS. Ja, det blir sikkert ikke lagger på videoen. Så det blir sikkert hjertelig bra på videoen, som vanlig. Så, kiste, da får jeg buen min. Der er den. Takker. Ok, greit. Skal jeg få noen piler? Skal jeg få noen piler? Hæ? Ser ikke ut som jeg skulle få noen piler, nei. Crap, jeg ble drept med en gang. Det er ikke bra. Skal vi se. Jeg håper jeg vet ikke, høres kanskje så optimistisk ut, men ja, la oss gå for han. Go for the kill. Go for the kill, go for the kill, go for the kill, go for the kill. Å nei, han var innocent. Hvorfor? Hæ? Hvorfor drepte han meg da? Ja, sammen med den har vi noen piler. Jeg skal gå i traitor tester etterpå. Ja. Hvis dette er traitor tester da. Hva står det her da? All traitors will be hanged. Åja. Det var ikke der testeren var, nei. Skal vi se. Gå videre. Crap. Der er det en fyr. Han ser ut som han har drept folk. Men vi går forbi han. Skal vi se om han følger etter oss. Ja, det gjør han. Crap. Dø, mann. Dø. Han prøver å ta oss. Åh, nei! Crap, load of crap.